Takk, Knudsen. Ja vel. For et slit å være hjemme, det er så mye vi skal ha gjort. Lage frokost og ha det litt pling. Bare det å gå ut av senga og få tørket og vasket lort. Vi er så travelt, men det gjør ingenting. Hallo. Hallo. Hvordan står det til? Bare bra. Hei på deg. Hei på deg, Ludvig Søn. Hallo. Hallo. Hvordan står det til? Bare bra. Hei på deg. Hei på deg, Ludvig Søn. Vi tar en dag av gangen, det er lenge til det er jul. Med sin slitsomme marsj rundt et tre. Med jordbær, is og pølser, fiskepudding og benløsfugl. Alt det andre som òg hører med. Hallo. Hallo. Hvordan står det til? Bare bra. Hei på deg. Hei på deg, Ludvig Søn. Hallo. Hallo. Hvordan står det til? Bare bra. Hei på deg. Hei på deg, Ludvig Søn. Matpakker kommer og matpakker går. Men kjøleskap har du i huset. Sett senga ved skapet, hell brusen i gapet. Og så lar du humlene suse. Det er trivelig med tunneller. Det er hyggelig å ha fri. Det er farlig med mye mosjon. Det er ypperlig med kjøleskap, det synes i hvert fall vi. Det er trivelig med telefon. Hallo. Hallo. Hvordan står det til? Bare bra. Hei på deg. Hei på deg, Ludvig Søn. Hallo. Hallo. Hvordan står det til? Bare bra. Hei på deg. Hei på deg, Ludvig Søn.